det med, det ble snakket I forkant her om at det var motivasjon, en del motivasjon for deg å, å få bokse på tysk TV. Hadde du forventet at kampen kom til å bli vist direkte, eller visste du at den ikke skulle bli det? Ja, det visste jeg, ja. Så den ble jo vist etter hovedkampene. Så, bare at den ble vist på tysk TV, det var viktig. Men jeg tror den bare ble vist I sammendrag, sånn klokka to på natta. Kanskje ikke så mange seere da? Nei, altså den ble vist, jeg tror den ble vist rundt klokken ett. Og altså for en bokser fra Norge å komme inn og så få vise frem på tysk TV, det uansett det en kjempebonus. Og så ble kampen vist I dag også da, på morgenen. Har du inntrykk av at kvinneboksing populært I Tyskland? Det går jo litt opp og ned, da, som med alt. Vi hadde jo Regina Halmleisch, hun hadde jo opp til 10 millioner seere på kampene sine. Og så hadde vi, etter det et par jenter, så gjorde det bra. Og så kom det litt ned I en sånn bølgedal. Nå I det siste så det egentlig to jenter som har holdt det oppe, og det en kickbokser. Som heter Christina Theis, og hun jo enormt populær I Tyskland. Og så det også Christina Hammer som har gjort det ganske bra.